Hei alle sammen, jeg bare vil si tusen, tusen takk for alle fine meldinger jeg har fått den siste uken rundt videoen jeg postet om kroppskomplekser og spiseforstyrrelser. Jeg setter så utrolig pris på all støtten og alle de fine meldingene. Og jeg tenkte jeg bare skulle poste her på YouTube-kanalen når jeg og mamma var på God morgen Norge. Håper dere liker det. God morgen alle sammen. Nå skal vi snakke om et tema som ikke alt for ofte er oppe i dagen. Du skal få møte Joakim Kleven, som kun veide 55 kilo da han var 19 år. Han var 184 centimeter høy og naturlig nok radmager. Og i dag er han 25 år, sitter her i sofaen sammen med mamma og ønsker å sette fokus på kroppspress blant gutter. Og så har du laget en video som er sterk og delt veldig mange ganger, sett over 1 million ganger faktisk. Ta en kikk på dette først. Jeg ble kalt smålubben og tjukk, og jeg husker så godt i svømmetimene at jeg dekket meg alltid med håndkle over brystet, fordi jeg fikk en kommentar på at jeg hadde jentepupper. Da jeg var i tenårene og kom ut av skapet, fikk jeg høre at du enten skal være den sterke hunken, eller den tynne twinken i forholdet. Jeg begynte først å kutte ut frokosten. Så slankt det har blitt, Joakim. Og takk, svarer jeg. Jeg begynte så å droppe lunsjen. Så tynn du er, Joakim. Denne gangen svarer jeg ikke, men inni meg er jeg fornøyd. Shit, jeg har jo aldri blitt kalt tynn før. Jeg spiste til slutt bare middagen med familien, sånn at de kunne se at jeg faktisk spiste. Ja. Velkommen, Joakim. Ja, merkelig å se det sånn. Ja, ikke sant? Og det er veldig sterkt. Jeg tror det er veldig mange som kjenner seg igjen her. Ja, det har fått veldig mange meldinger. Og ikke en eneste negativ kommentar, bare støttende meldinger og folk som har kjent seg igjen, og folk som har åpnet seg for meg. Så det er... Ja, hva sier folk da? Vært veldig rørende. Har vært at de har enten kanskje vært i det, eller står i det nå, med spiseforstyrrelser. Og kanskje de kommentarene som har truffet meg mest. Jeg husker det var en som skrev at hun var innlagt dagen før hun så videoen, men når hun så videoen nå, så ga det henne en skikkelig motivasjon til å bli frisk igjen. Mm. Og det treffer jo hjertet skikkelig. At forhåpentligvis at man kan se denne videoen her på skoler, eller snakke åpent om kroppspress, både blant jenter, men også gutter. Da. Mm. For det er jo et problem som er for begge kjønn. Nemlig. Velkommen til deg og Tone. Hei. Mamma. Mamma har vært viktig. Ja, herregud. Mamma, min største støttespiller. Ja. Er du stolt av sønnen din? Jeg er kjempestolt, og jeg blir like berørt hver gang jeg ser de bildene der. De er kjempesterke, fordi han tok dem jo et par år før jeg i det hele tatt fikk se dem. Mm. Så nei, det går like mye inn på meg, men dette er en veldig viktig ting han gjør. Og Joakim har fått en stemme, og han bruker det til noe godt. Og så deler han av seg selv på en veldig, veldig fin måte, som jeg håper hvis du får innvirkning på en persons liv, så har han klart det. Men Joakim, dette har jo vært en reise for deg. Lang reise. Lang reise. Kan du fortelle litt om hvordan det har vært akkurat dette? For dette, du har jo kommet gjennom det nå på en måte, men det var jo ikke lenge siden det var skikkelig ille. Det var ikke så lenge siden, nei. Men og det var jo... startet jo da jeg var liten, som jeg sier i den videoen, at man fikk noen kommentarer på at man var smålubben og tjukk, og så at man hadde liksom jentepupper, så jeg alltid dekket meg over i svømmetimene når jeg var liten, fordi jeg var redd for å vise da, disse jentepuppene, som jo ikke var tilfellig i det hele tatt. Det var jo bare litt fett på kroppen som alle barn har. Men det startet vel sånn ordentlig da jeg kan kalle det litt sånn identitetskrise, at jeg kom ut av skapet og følte at jeg måtte være en person, at jeg måtte enten være han sterke hunken, som var veldig sterk og macho, eller han tynne, feminine gutten. Så hvilken homo er du da, Joakim, tenkte jeg. For det fikk jeg høre av en skjev gutt jeg holdt på med da, at man enten var det ene eller det andre. Så det var vel kanskje de kommentarene som stakk da, og at man prøvde det man ville fikse på innsiden, fikset man kanskje heller på utsiden heller. Ja. Så det ble et prosjekt, og noe jeg aldri har mestret på en måte å være, en som er skikkelig sporty, og få til å få en veltrent kropp og så videre, at det ble på en måte en mestringsfølelse, det å faktisk klare å mestre dette med kroppen
på første gang da. Ja. Det ble liksom et prosjekt som jo ble sykelig etter hvert da. Hvordan preget dette livet ditt da? Det preget meg jo med at man ble veldig, mistet jo mye energi, spiste jo bare til slutt et måltid for å vise mamma og familien at man spiste mat da. Så man får lite energi av det, så klart også sånn fysisk, men det preger deg jo også fordi at man kontinuerlig tenker på det, og blir jo bare mer og mer usikker og svak, da, rett og slett. Mm. Tone, det må jo ha vært vondt for deg å se på dette, for jeg regner med seg mamma at du på en måte oppdager jo dette. Nei. Ja, altså i begynnelsen så gjorde vi ikke det, fordi man tenker jo sånn at hun strekker seg og blir voksen, og man blir tynnere, så reagerer du ikke med en gang. Også, men så merkte jeg at slank gikk over til å bli tynn, og jeg merket at han spiste mindre. Jeg begynte å mase, og det gjør vi. Vi vet ikke helt hva vi skal gjøre. Og ingen, så spiser du nå, spiser du. Ja, spiser du nå, spiser du nå. Har du spist i dag? Så begynte jeg å bli alvorlig bekymret. Men jeg tenker altså, dette er helt ukjent terreng for meg, og vi har alltid hatt et veldig nært forhold, så jeg tenkte at hvis noe er, så senser jeg det, ikke sant? Fordi ingen hadde problemer med at Joachim kom ut av skapet. Bortsett fra meg selv. Bortsett fra han selv. Mm. Så jeg så ikke det at han hadde en identitetskrise i forbindelse med det, hvem er jeg som homo. Mm. Så det gikk vel så langt at vi måtte ha oss en samtale og da fortelte at det her gjorde oss fortvilt. Det du gjør med deg selv er ikke bra. Det var et tøft år, må jeg si, i 2012. Det var det virkelig. Men hva var det som gjorde at du da fant ut at det er jo det med oppdag og innse for seg selv at den har en problem. Det var vel det med at man, fra kommentarene til at man fikk først sånn, og så slankt og blitt, til at det ble sånn, herregud, Joachim, så tynn du er, at du på en måte først tenker litt sånn mestringsfølelse. Det høres sykt å si det, men etter hvert forstår at man, det er noe ganske alvorlig, og at man snakker en del hjemme fra at jeg vil kanskje ikke innrømme at mamma og pappa har rett når jeg snakker med dem, men jeg forstår det jo mer og mer etter hvert da, at det var et problem. Så jeg tok jo da, det høres så utrolig merkelig ut, og jeg er ikke noe spirituell av meg eller whatsoever, men det er en gang i livet mitt jeg har hatt en ut av meg selv kroppen opplevelse, og det var når jeg tok de bildene, fordi jeg kjente seriøst ikke den personen jeg stirret på i speilet lenger. Du tok noen bilder av deg selv? Jeg tok de bildene, det er de som jeg har vist i videoen da. Ja. Og jeg visste at det der er ikke meg, og sånn skal jeg aldri se ut igjen. Så det var på en måte en motivasjon litt da, på at sånn skal jeg ikke se ut igjen da. Ja, og derfra det så har det gått mye bedre. Det har gått mye bedre, men en ting jeg har lyst til å si også, som jeg sier i videoene, er jo det med at man alltid skal ha sånn perfekt etterbilde. Mm. Det har ikke jeg. Jeg har helt normal kropp, men likevel så føler jeg meg liksom ikke bra nok for det. Mm. Og det er det jeg tror kanskje er litt sånn, det kontinuerlige kroppspresset, det oppnåelige perfekte alle gutter skal oppleve med kropp og jenter da, er det er så synd. Man er så mye mer enn bare kroppen. Ja, så kaster man bort så mye tid. Man kaster bort så mye tid. Jeg har så lyst til å si til dere som er sånn 13-12 år hjemme og som tenker på kroppen. Det er så unødvendig å heller fokusere på talent og den personen man er. Mm. Det er en skikkelig klisjé å si det, men det er så ekstremt sant. Jeg kunne ønske jeg bare tenkte mer sånn, ned og mindre. Og så ligger det på en måte ligger latent, det der kroppspresset, og spesielt med sosiale medier. Jeg vet du er engasjert i Instagram, og det med forskjellen mellom gutter og jenter, det er litt sånn annerledes for gutter, ikke det? Jo, mer tabubelagt også? Jeg tror det er mer tabubelagt, og så er det med at man, kvinner har absolutt et skikkelig stort kroppspress med å ha de oppnåelige kurvene, og den utrolig smale midjen og alt det. Men gutter da, som skal forvente at man skal ha den deilige brystkassa, den skikkelig digge sixpacken. Det var nesten det jeg tenkte også, at jeg skulle ha et litt sånt fint etterbilde, for jeg har sett det i media. Mm. Han var tynn, eller han var kraftig, men så er han nå veltjent og stiller i fitness. Og det betyr at det er lykke, at du skal ha en sånn kropp, for du får bare alle disse motivational quotes på hvor bra det er å ha en sånn kropp. Mm. At jeg kanskje er litt lei det da. Mm. Du, lykke til videre. Veldig bra. Veldig bra at det er noen som forteller disse historiene. Det er vel det som er poenget ditt også. Ja. At det mangler kanskje noen forbilder der. Ja, at noen tør å gi såpass mye av seg selv som Joachim gjorde i den videoen der. For jeg tror vi må huske på at når jeg vokste opp, så sammenlignet jeg meg med de tøffeste jentene i klassen. Nå har vi hele Instagram å sammenligne oss med. Nemlig. Tusen takk for at du kom begge to. Takk. Lykke til. Takk.